Det er det som er greia med norsk film, da. Det at de får ikke penger fra oljefondet. Og filmfondet blir bare... Ja, nei, jeg vet ikke. Men hva med Israel-Palestina-konflikten, da? Er filmløsningen der også? Ja, det tror jeg faktisk hadde vært en ganske kul film, altså. Det tok ikke mange dagene før jeg innså at Simons forhold til Line ikke bare var positivt. Det gjorde undre for selvtilliten, men jeg bekymret meg for hvordan det skulle påvirke innsatsen hans på skolen. Jeg begynte å mistenke at han skulket, men i verste fall så ville jeg jo bare få igjen skolepengene med karaktergarantien. Hvor skal du? Jeg skal bare hente en yoghurt til yoghurtliten. Ok. Hallo. Hei. Hva yoghurtliten da? Jeg liker det. Det damene, altså. Ja. Takk. Ses i timen, da. Ja, det gjør vi. Kult. Ha det. Ha. I all verden. Hva er det? Det er helt riktig, det der. Ser? Ja, ser? Jeg skal bare ta på det for å brife, ja. At han løste det. Hæ? Ja, er det mulig? Det er ikke på pensum engang. Hva heter han fyren? Simon. Simon? Ja, ja. Da var ferdig utdannet som mattedud. Da var ferdig utdannet lærer. Og tenkte jeg, ok. Jeg melder meg inn på akademiet, ikke sant? Men er jeg god nok for akademiet? Kan jeg det her? Er jeg motivert nok? Vil jeg motivere andre som er hipp på, som liksom, blir veldig gode? Sånn, har jeg det i meg, ikke sant? Eller at jeg har blitt en helt sånn vanlig lærer som for eksempel bare går på autopilot, som ikke husker navnet engang, ikke sant? Og så så jeg en annonse på veggen. Vi søker mattelærer. Og jeg fant ut. Ja, jeg har det i meg. Jeg vil motivere de som vil litt mer. Fordi jeg kan litt mer. Og jeg kan i og IKT. IKT. For de som vil litt mer. Ja, jeg er motivert. Jeg kan. Hendelsen i klasserommet gjorde at jeg husket et gammelt bilde fra familiens fotoalbum, og brikkene falt plutselig så perfekt på plass. Nå måtte jeg bare sørge for at Simon så bildet like tydelig som meg. Ok, da tenker jeg da en stor fest da, med alle tallene og sånt. Og så er det... Og så sitter jeg oppe i EX, han sitter borte i hjørnet og... Bare er helt stille, da. Og så kommer kvadratroten av X bort. Og så sier han sånn, nei, jeg er oppe i de X, hva skjer? Du sitter jo bare i hjørnet, og du gidder ikke å prate med noen. Og så sier jeg oppe i de X, bare sånn, ja, jeg har prøvd å integrere meg, men det er så sykt vanskelig. Så det var lettis, eller? Hør da, burde du være i tiden? Oi, gå vekk. Det som er greia er, E-oppe i DIX, når den integreres, ikke sant, så blir det det samme. Det er som å si at du er en øgle, da, på en måte. Simon, ikke det? Det er noe jeg er nødt til å fortelle deg, for du er så snill. Åh! Oh. Du må begynne å komme. Jeg er død! Jeg er død! Simon! Bæ! Åh! Jeg går og gjør noen innklippsbilder, ja, faen. Dere har til og med filmet det jo! Hæ? Dere har filmet det! Det har vi jo... Vi har ikke filmet det!
100% oppmøte. 100% oppmøte. 100% oppmøte. Hei, hei, hei. Du må følge med, vet du. Ikke sant? Kom deg ut. Det filmskapet jeg skal bli.